litt sånn vestlig da, men kommer kanskje ut for en sklytur. Har du lufta litt ved? Ja, ja, ja. Fine toggetotter da. Altid herlig å fly her nå. Har du litt lite klær? Ja, jeg har jo kledd meg for sklytur, så da blir det jo sikkert at jeg er her. Jeg er jo veldig imot å fly uten handsker, men i dag glemte jeg de rett og slett. Fint i lufta. Det er så herlig med disse høstfargene. Vi prøver å fly over barnehagen, se om vi får noe liv. Vi ser. Hallo! Det er action. Det er mye vann i Hallingdalselva nå. Det er litt sånn flomvarsel faktisk. Ja. Fin tur!